Her sånn. Her sitter jeg og feirer. Vi feirer denne her dagen i dag som vi har lansert en helt ny tjeneste her på Holars. Det er slik at på grunn av at vi har en 35-årsjubileum, så har vi gått over til et helt nytt økonomisystem. Vi har også bygget en helt ny hjemmeside, som du sikkert har sett. Som basis i denne nye hjemmesiden og dette nye systemet, så har vi også en helt ny tjeneste som vi nå vil presentere for deg. Og det er denne webforhandelløsningen. Det er slik at vi i dag nå kan tilby våre kunder, våre forhandlere rundt omkring i hele Norge, at de kan få en egen nettbutikk med våre produkter. Dette systemet er bygd, kan du si, opp på vår hjemmeside. Så det som skjer er at forhandleren kan da få bestemme, han bestemmer alle da prisene på sin egen side. Han får får sin logo og sine kontaktadresser. I tillegg så har vi da en avtale med Klarna, som løser det slik at når da en sluttbruker går inn på en slik nettbutikk og bestiller varer, så kommer han til kassa, og da kan han da betale med Klarna faktura eller Klarna konto. Og det som Klarna gjør da, er at Klarna lager en faktura fra dere som forhandler til sluttbrukeren. Det vi gjør, det er at vi leverer varene til sluttbrukeren, og så sender vi dere som forhandler en faktura. Og dere tjener penger på det, og vi øker vårt salg. Men det som man vet innen markedsføring er jo det at hvis man ikke syns, så finnes man ikke. Og dette er en tjeneste for å hjelpe alle våre forhandlere rundt omkring i Norge som de fleste av våre forhandlere er små eller mellomstore firmaer som ofte driver med veldig mye forskjellig, og i perioder så kan de oppleve at de blir nesten oppspist eller opptatt av et prosjekt eller noen prosjekter som de holder på med, og så mister de salget fordi at de ikke har muligheter å liksom være synlig. Men med hjelp av denne nye tjenesten så kan de altså være synlig hele året for lokalmarkedet. Og da har vi også en webportal som heter dinsikkerhetsbutikk.no, der vi vil lose inn alle sluttbrukerne. Og det fungerer på den måten at sluttbrukeren, han skriver inn sitt postnummer der han bor, klikker på en knapp, søk, og så kommer det opp de tre nærmeste webforhandlerne som fører vårt utstyr. Og kunden klikker på sin nettbutikk, eller den nettbutikken han velger, og så kommer han inn på denne nettbutikken da, som er forhandleren sin nettbutikk. Så dette er en løsning som er helt kostnadsfritt fra vår side. Det eneste som dere som forhandlere må gjøre er å gjøre en avtale med Klarna. Ellers er alt kostnadsfritt. Synes du dette er interessant, så ta gjerne kontakt med oss, send oss en mail, og så er vi i gang, og så raskt så skal vi få satt opp en egen nettbutikk til deg. Og da er det jo slik at dere som forhandlere kan velge om dere vil selge alt vårt utstyr som vi har i vårt sortiment, eller eventuelt bare det som er gjør det selv produkter, eller dere kan også velge ut deler av vårt sortiment. Ta kontakt med oss, så skal vi sette opp en nettbutikk til deg. Ha det godt!